Lillebror tog stolpen til storebror i Rogaland. For etter 120 målløse minutter må dramaet mellom Bryne og Viking avgjøres fra krittmerket. Der sto en gammel ringrev frem. Ja, det fantastisk. Jeg var med for 14 år siden vi slo det ut av kaffen i tre runder. Jeg var med for å... Der ingen så et tro på at Bryne får det til. Men Viking, de skal vi få i kne. Ullevål, Ullevål, i år skal Bryne ta kontroll. For Bryne er best. Vi skal svette, vi skal slåss, og pokalen blir med oss. Vi skal slåss, pokalen blir med oss. Og så synger vi alle sammen nå for Bryne! Ullevål, Ullevål, i år skal Bryne ta kontroll. For Bryne er best. Vi skal svette, vi skal slåss, og pokalen blir med oss. Vi skal slåss, pokalen blir med oss. Vi skal slåss,